Der, det ser ut som det er en badbombe. Badbombe. Igjen. Jeg tør å gjette at alle de som er runde er badbombe. Det tør jeg faktisk. Oi, dette er de ute her. Kanskje jeg skal ha med disse i giveawayen til... Faen, disse neglene her. Børte, kan du varsle og hjelpe meg? Det er godt at det ikke bare var meg. Hei! En badebombe. Badebombe. Jeg har kjøpt verdens beste julekalender til en person som ikke har badegaver. Men bare vent. Dette er watermelon. På julaften så skal du få en helt fantastisk overraskelse. Er det ikke litt fløt å så reklamere for de nå? Det er litt pjusk i dag, som dere ser. Lang historie kort, du kommer til å få en sånn badekar. Nei! Vær så snill! Jeg vil ikke ha det. Nå har jeg tatt meg en dusj, og så har jeg redigert ferdig vloggen. Holder på å laste den opp. Ser nå at jeg også må skru av lyset på juletreet. Så er planen i dag at jeg skal til min psykolog. Kan hende at det er siste time før jul. Tror det blir det. Og så skal jeg trene. Har tatt meg treningstights, selvfølgelig fra 5. Bruk koden CORNELIA210 for 10% off. Så det er planen so far. Og etter det så skal jeg gå rett og trene. Jeg kledde meg opp for å gå ute, og så håper jeg at jeg finner de siste julegavene i dag. Krysser alt jeg har. Men jeg føler at det er de vanskeligste gavene som jeg har igjen, som er typisk, men vi får se. Fra byen. Min buss stoppet, og jeg stod stille i 20 minutter. Som var veldig kjedelig, men det gikk fint. Jeg satt også så på TikTok av manatees, som er noen veldig søte sjødyr, som jeg har lyst til å hilse på. Jeg vet ikke hvor jeg skal gå for å hilse på dem, men jeg skal finne ut av det. Jeg har kjøpt meg, men jeg har kjøpt en til julegave. Så nå er det en igjen. Og så er vi i mål. Men se på den søte posen. Den er så fin. Jeg har satt en pai i ovnen, fordi at jeg er sulten. Og så skal jeg spise den mens jeg ser på den krimserien som jeg har begynt på. Så jeg har akkurat fått slettet en TikTok fra TikTok. Der hvor de skriver at det er mindreårig, og
Hva skrev de? At det er seksuelt? Jeg står i en morgenkåpe. En svær morgenkåpe. Og gjør ingenting. But I guess that's the life. Sånn er det. Så la oss håpe at Pai løser litt på humøret. Jeg lagde selvfølgelig min Big Mac-salat i dag. Bli med! Og i dag så kan Bjerte teste! Jeg tenker også at jeg skal vlogge det til Snapchat, fordi at hvis dere ikke visste, jeg vlogger hver eneste dag på Snapchat. Masse! Enda mer enn YouTube. Og jeg legger ut forskjellige ting på Instagram, Snapchat, YouTube. Unntatt nå. Men følg meg på Snapchat på Cornelia Thorsen. Abonner hvis du ønsker å følge med mer. Skal jeg få med alle typer ting? Ja, så må du få med en tomat. Oi, vent litt nå. Jeg skal bare legge på en sånn til deg. Ja, takk. Ok, er du klar? Mhm. Er ikke godt? Yum! Men dette er jo helt sjukt. Det smaker ikke som Big Mac, det er det jeg prøver å si, men det er ingen som skjønner det. Man savner ikke brød engang. Det smaker Big Mac hamburger. Du skjølte på min tights fra fam. Bruk Cornelia Thorsen 10. Det er 10% off. Da skal vi se på Harry Potter. Kan hende at jeg sovnet og glemte å avslutte vloggen. Men vinneren av gårsdagens kommentarfelt ble i hvert fall Tina Marie. Gratulerer så mye med å være med videre i trekningen. Og glad for at du koser deg med vloggmess. Nå skal jeg starte dagen her og sette i gang med vloggmess dag 12. Og så ses vi igjen i morgen. Nå har vi snart halvveis.